Jeg har fått meg en ny venninne på Instagram, og det er hun jeg har med på Gründerkanalen i dag. Og velkommen skal du være, Benaz. Tusen takk. Så hyggelig å ha deg med, altså. Jeg har vært og blitt inspirert ut av deg på Instagram, og så tenkte jeg bare, denne dama må vi høre mer ut av. Kan ikke du fortelle de som ikke kjenner deg, hvem du er og hva du gjør? Ja, jeg heter Benaz. Jeg er 36 år, jobber som finansrådgiver i DNB, jobber som treningsinstruktør på Barry's for de som har prøvd det, gift med Morten, mor til Elian på 4 år, og lille Aya som er en liten valp på snart 1 år. Livet smiler og seiler egentlig ganske fint akkurat nå også. Ja, så bra. Så herlig. Du har en sånn hashtag som heter Hun investerer. Og du er veldig opptatt av at vi skal spare, ikke sant? Ja. Hvorfor? Ja, altså det som er viktig her er jo at alle det vi ønsker, for det er jo i utgangspunktet det er jo ikke min hashtag, dette er jo DNB sin hashtag. Noen vil kalle det for en kampanje, jeg kaller det jo nesten for en bevegelse, sånn som det har tatt over landet. Men det er definitivt noe jeg brenner veldig for. Ikke bare profesjonelt via jobben, men også privat. Det er så utrolig viktig at vi tar eierskapet til vår egen økonomi. Og vi er så utrolig flinke til så mye vi kvinner. Men har ikke tatt vår del av den finanskaken, da, vil jeg kalle det. Hvorfor tror du det er sånn enda? Vi er jo så fremme på likestilling på så veldig mange andre plasser, men akkurat det, jeg er så skyldig, for å si det sånn. Jeg har ikke betalt en regning på 10 år. Og jeg føler meg veldig, når jeg leste det du skrev, så tenkte jeg bare, oh my god, du snakket til meg, Gry, du tar ikke ansvar, hva er det som skjer? Jeg tar ansvar på, jeg er breadwinner i familien, og likevel så aner jeg søren ikke hva jeg har på kontoen. Nei. Hva tror du gjør at sånne kvinner som meg, som er egentlig ganske fornuftig på så mye annet, men akkurat der, helt borte vekk? Nei, altså jeg tror nok at det finnes sikkert like mange grunner til det som det finnes kvinner bak det. Imidlertid så tenker jeg det at vi, det kan jo i perioder være ganske hessel med den økonomien. Så ærlig må vi jo være, det er en del å sette seg inn i, det er mye som skjer, hverdagen tar over, og så tenker man kanskje at dette bare er en form for ansvarsfordeling i husholdningen. Sant? Faren med det er jo at hvis man ender opp alene, eller det skjer noe drastisk i livet, så er det at, kan dette være en ganske stor belastning å skulle sette seg inn i, samtidig som det skjer noe veldig stort annet i livet. Så det er vanskelig for meg å spekulere i hvorfor det er sånn. Jeg tenker mer at nå har vi definert at det er sånn, og har nå en super mulighet til å gjøre norske kvinner oppmerksom på hvilken tiltak de kan gjøre for å endre dette. Da. Hva er de tiltakene vi kan gjøre? Altså, de tiltakene vi kan gjøre er jo for det første å sette oss inn i, som du sier selv, hva som koster, altså betale regninger, hva koster ulike utgifter man har i hjemmet. For jeg har en av de første presentasjonene jeg holdt, jeg kalte det for makt, valgfrihet og selvstendighet. Og det er jo det i stor grad dette handler om, å gi seg selv den makten som penger gir. Så høres jo det veldig sånn drastisk ut når man snakker på en måte om en husholdningsøkonomi. men det er jo bare en del av det. Og dette, tenker jeg, er jo en del av likestillingsarbeidet som vi så enkelt kan ta ansvar for selv. Det handler ikke om hvordan du blir oppfattet av et annet menneske. Det handler ikke om at noen skal legge til rette for deg. Du er ikke avhengig av et annet menneske for å gjøre dette valget. Og det gjør det bare enkelt, og selvfølgelig veldig vanskelig, for det er ofte veldig vanskelig å gjøre endringer på seg selv. Yeah. Ja. Så jeg tenker at tiltakene er
jeg skal ikke nødvendigvis kalle de enkle, men de ligger bare hos oss selv da. Mm. Jeg så det at jeg tenkte hvis, ok, en er skilsmisse. Jeg har flere venninner som har vært i skilsmisse, kommet fullstendig overraskende på dem, og så sitter de der med en livskrise, vil jeg kalle det, hvis man finner en annen og du blir sittende alene. Og så har de faktisk, de aner ikke hvor så mye som på konto, eller hva de har å rytte med, og, eller hvilken økonomisk situasjon de blir i nå når de må splittes opp. Så det er som du sier, det kan være en enorm påkjenning og en enorm endring man må gå inn i hvis man er der. Jeg tenker også på død. Ofte så, selv om altså, jeg håper jo at mannen min blir her noen år til, men en av de tingene som vi forberedte oss på i fjor, det var dette med å skrive testamentet og hvordan vi ønsker å dø. Og da fant jeg ut at jeg hadde ikke engang passordene til hans kontoer. Men det er jo våre kontoer, og det er der pengene våre ser. Så jeg ble liksom sånn der, her er jeg 50 år, og så har jeg ikke tatt sånne enkle grep. Og når du snakker om det, så tenker jeg bare, man må jo sette av sånne tider for å forberede oss. Ja. For hvis ikke, så er man litt ignorant. Ja, jeg helt enig. Ja, og uvitenhet nok, eller ignorant, er nok et veldig beskrivende ord. Og det handler jo mye om, altså vi forsikrer oss jo for veldig mye annet i livet. Og dette handler jo ikke om å sette spørsmålstegn ved den andre personen sine avgjørelser. Dette handler om å gi også en stemme inn i husholdningen. Hva skal vi bruke penger til? Hvordan skal våre penger forvaltes? Og ikke minst ta eierskap for din egen fremtid. Sant? Og ikke ha alt felles eller i hans navn. Ja. Sant? Ta det eierskapet. Det er jo det i bunn og grunn handler om. Eie din egen økonomi. Eie din egen økonomi. Hvordan skal man motivere kvinner til å gjøre det? Og hvordan skjer egentlig de samtalene på privaten når man sier bare, hallo i luken, jeg vil ha pengene mine. Det kan jo bli en konflikt eller to. Ja, det kan det definitivt. Og det må man jo på mange måter stå i. Altså, jeg er jo litt sånn fan av å på en måte ta de samtalene litt sånn cold turkey, du må bare inn i det. Det er ikke kjemperomantisk. Det er ikke kjemperomantisk, det er ikke alltid kjempegøy. Noen ganger ender det ganske opphetede diskusjoner. Men det er jo likevel så utrolig viktig del av fellesskapet som man har med noen. Og om ikke du har det fellesskapet med noen, så er det jo også utrolig viktig å ha den oversikten selv. Fordi at det kan skje plutselig endringer i økonomien din som gjør at du må tenke nytt, og du må tenke kanskje nytt ganske raskt, og da må du ha oversikt. Da er det ofte veldig slitsomt å skulle sette seg ned og prøve å få oversikt i en endringssituasjon, eller i en plutselig kanskje negativ situasjon da. Ja, vi ser jo det i markedet i dag er jo plutselig snudd opp ned. Vi har vært på den lengste oppturen i historien, og min mentor forberedte meg på denne nedturen. Han begynte å forberede meg for 3 år siden, og sa bare, Gry, det kommer en nedtur, jeg vet ikke om du klarer det, men etter en høst, og vi har høstet ganske lenge nå, så kommer det en vinter. Og den tankegangen, her tidligere så har jeg alltid blitt overrasket over nedturene, mens jeg føler det at spesielt amerikanerne er veldig bevisst på dette med at etter en høst så kommer det en vinter, og så kommer det en vår, og at de vet om dette forbereder seg. Mens i Norge så føler jeg det at vi blir så sabla overrasket hver gang det kommer en nedtur. Er det litt i kulturen vår, tenker du, eller er det for at vi rett og slett bare vil føle at vi lever så i nuet at vi vil ikke snakke om noe negativt? Hvis jeg skal anta noe, så tror jeg at vi har det veldig bra. Sant? Vi har det bra i Norge. Det er et velfungerende system. Det er et system som fanger oss opp ved behov. Mange vil jo kanskje si at vi trenger jo på en måte ingenting, fordi staten dekker alt. Og jeg tror at det er nok mye av grunnen til at mange blir overrasket nå. Vi har også vært veldig skjermet. For selv i finanskrisen i 2008, så står Norge som en ganske robust nasjon gjennom det. Også økonomisk.
Og så jeg tror at vi i stor grad har levd veldig på den bølgen, og om det er en norsk mentalitet, eller om det er en oljebølge, eller om det er bare robuste, norske, solide selskap som har er på en måte velregulert, det er vanskelig for meg å si, men uten tvil blir vi nok mer overrasket enn mange andre, tror jeg. Ja, jeg føler det at mange har hevet seg på denne krisen som om det er det verste vi kunne oppleve, men noen av oss har bare gått og ventet på denne vinteren og er forberedt. Jeg tenker at dette er en saga bra tid til å investere i aksjer. Ja, det er nok tanken til veldig mange, og særlig veldig mange som ikke har penger i markedet allerede. Jeg merker jo det veldig godt i den jobben som jeg har. Det er litt sånn todelt, sant? Du har noen som lurer på hva de skal gjøre med pengene de allerede har investert, og så har du noen som ser på det som mulighetens marked, og mange gjør jo heldigvis det. Og det er nok også mye grunn til at man tror at det løser seg jo etter hvert. Det løser seg alltid etter hvert, gjør det ikke? Vi har aldri vært igjen, vi har aldri vært igjen. Altså, verden har enda ikke gått under, og jeg tror ikke dette blir å gå under heller, altså. Men... Nei. Men det som er, det er jo klart at det er jo en vanskelig situasjon for mange, fordi mange har også investert kun i oppgangstider. Ja. Mange som vi, altså som jeg snakker med nå, har jo gjerne vært med på finanskrisen tidligere, og tenker sånn, ok, jeg har vært gjennom denne stormen før, det går bra etter hvert. Mens mange begynte jo kanskje ikke å investere før etter finanskrisen og har vært med på en enorm fest i markedet. Og nå får de seg en kald dusj. Ja. Og selv om man i forkant tenker at jeg har et langsiktig perspektiv og disse pengene skal stå lenge og jeg tåler svingninger, så er det noe helt annet når det blir reelt. Ja. Og da må man jobbe ganske mye med hodet, altså. Ja, jeg har fått kurs med Tony Robbins nå, og jeg føler meg på en sånn høy, så jeg tenker bare det at hvem man slipper inn i hodet er bare så utrolig viktig, for jeg blir ikke påvirket av denne krisen i hele tatt, for jeg har 2 timer med positivitet som går inn, og så er jeg slått av VG og Nettavisen, og jeg tenker bare, oh my god! Det er så utrolig viktig, ser jeg, på hvem man slipper inn i hodet, men jeg må tenke på de helsepersonell og dere som sitter i bank og har reddet kunder. Hvordan er det dere håndterer dette når dere får folk som kanskje som mister investeringen sin, eller som mister jobben sin, og som er redd for kanskje kjøpt seg et hus nå nettopp og plutselig blir permittert? Hvordan er det dere står i den? Hvordan er det dere kan hjelpe? Ja, altså det handler mye om, for det første så handler det mye om å vise forståelse. Og det gjør vi jo virkelig, og nå, vi sitter jo i det på mange måter selv, vi er jo også en del av det, og selv om mange kanskje tenker at, men du som jobber som finansrådgiver er sikkert helt plassert nå, det er vi jo definitivt ikke. Så det handler mye om å vise forståelse, det handler mye om å gi rom for frustrasjonen, være en sparringpartner, som også mange vil, mange velger jo å bli stående i situasjoner sånn som de er nå, men de vil bare ha noen å spare med og være en samtalepartner. Så i periodevis nå så er vi jo like mye, tror jeg, psykologer eller coacher som vi er finansrådgivere da. Ja, det tror jeg på, for det, hvis man har investert, og det er jo, man trenger å bli sett, kanskje. Absolutt. Ja. Det er jo, som jeg nevnte i sted, det er jo en ny situasjon for veldig mange. Og det er brutalt, og det føles brutalt. Og så er det uavklart, sant? Som mennesker så liker vi jo veldig sjeldent uavklarte situasjoner, og dette skiller seg jo på mange måter ikke fra andre uavklarte situasjoner. Det er bare veldig synlig når det lyser røde tall i nettbanken. Sant? Ja. Så jeg så på en av de du la ut, så er det bare, det handler mye om å tørre å ta risiko, man får best avkastning på det om å ta risiko. Fortell litt om dette risiko, for jeg føler jo at, i hvert fall jeg som kvinne,
Nej. Jag tror mannen söker mer säkerhet än mig. Men de flesta kvinnor söker mer trygghet än de allra flesta. Men då går man lite glipp av de uppturen också. Är det något jag inbillar mig, eller är det en forskel där på risikovilligheten? Nej, det vet vi att det är. Och risiko och förväntad gevinst hänger ju samman tätt i tätt. Och jag snackar ju en del om det att ta riktiga val, liksom lägga en strategi för tidshorisonten, den svängningen och så vidare. Och det att på en måte lägga en strategi handlar ju inte bara om att safe mest möjligt. Det handlar ju också om att ta de möjligheterna som finns. Att lägga en strategi han har till den tidshorisonten du har, så tror jag nog att en del fel som många gör är att gå för lågt ner i risiko för det att de vill safe. Sant? Mm. Så kan man säkert tänka att ja, du ser ju situationer som nu att det var väldigt lurt. Men sannsynligheten för att det vill löna sig över tid sammenlignet med ett aktiefond för exempel är ju liten. All historik tyder ju på att hvis du är villig till att sitta igenom värdevariation, stora värdevariationer i perioder, och det är ju periodvis heldigvis, så vill du också kunna förvänta mest gevinst på slutet. Men igen, det kräver att jobba, du måste jobba med hodet ganska mycket i sådana perioder som detta. Och inte checka den värdeutvecklingen varje dag. Nej. Och så man inte så väger varje dag heller, för man kan bli nervbråk och mindre. Jag tog en kämperisiko, bara för att inspirera lite grann, så tog jag en kämperisiko för 19 år sedan. Då hade vi faktiskt 19 miljoner i lån efter att ha köpt ett hus här nere i Frankrike. Och gick alltså upp från 9 miljoner i lån till 19 miljoner utan jobb, utan fast intäkt. Och vi visste vi var crazy, vi visste att det var en kämperisiko och vi hoppade att vi ville behålla detta slottet i Frankrike kanske ett år. Kanske drömde vi om 2 år. Hvis vi holdt det i 5 år, så hadde vi lottogevinsten. Og nå setter vi altså på en eiendom til 25 millioner, og ikke hadde en krone i utgifter. Og folk sa bare, dere er helt steintullet, dette, dere blir å brenne, dere blir miste hjemme deres. Og det var sånn svartmaling, men noen bare i meg sa det at vi må bare tørre å hoppe. Men det tok altså 19 år før man sitter igjen med gevinsten, så det å være... tør å ta risiko og så bare gjøre litt og litt i gangen. Det er, har vist seg i hvert fall for oss å være en lønnsom strategi. Ja, ja. Nå er jo heldigvis så kaster som oftest aksjemarkedet av seg litt raskere enn 19 år. Ja. man trenger heldigvis ikke å planlegge for så langt. Nei. Men så er det jo, jeg snakker jo en del på disse presentasjonene jeg har hatt, og snakker jeg en del om och reducera risiko. Alltså tiltakene du kan lägga in för att kunna ha möjligheten att hämta ut god gevinst, men också reducera risikoen undervejs. Sant? Ja. Och det är snarare 3 ting som går igen. Det ena är tidshorisonten din. Ju längre tidshorisont du har, ju större svängningar tåler du. I varje fall teoretiskt så måste du självklart tåla också fysiskt. Och se det i svinge, men i teorin så tåler du större svängningar ju längre tid som du har. Det andra är att spara jämnt och trutt. Då reducerar du risikoen med tanke på när du går in i marknaden. Det är ju en fördel du har i aktiemarknaden i motsättning till för exempel boligmarknaden. Så att du kanske går gradvis in i boligmarknaden eller gradvis ut. Det har du möjligheten till i aktiemarknaden. Och det sista är att välja fond som investerar brett, alltså eliminera det som vi kallar för bransch- eller sektorrisiko. Sånt investera i fond som investerar i sällskap över hela världen och på tvärs av branscher. För heldigvis så är marknaden, när allt är välfungerande, så är det heldigvis så att när något går bra så går, eller när något går dåligt så går gärna något annat bra då. Och då har du på många måter gjort 3 tiltag som gör att du reducerar risikoen mycket. Och så vill du aldrig reducera, du vill aldrig eliminera risikoen. Då ser du också från dig möjligheten för gevinst. Så det gäller att finna lite annars smärtegränsen. Vad önskar du att uppnå och vad är du villig till att göra för att uppnå det?
Så mange synes det er veldig vanskelig å kunne spare, fordi det er alltid noe man trenger å kjøpe. og mentoren min har bare gnegd inn i hodet ditt at uansett så setter du av 10% til sparing, sånn at du har, sånn at du har noe du kan investere når det byr seg muligheter. Hvor mye synes dere at man bør spare, og hvordan er det? Er det i fond dere anbefaler at vi sparer i? Ja, igjen, tidshorisont er avgjørende. Vi har ikke noe standard svar på hvor mye man skal sette av. Det handler mye om hvor man er i livet. Sant? For noen som kanskje nettopp har kjøpt sin første bolig, så kan 10% være ganske mye, fordi at de har kanskje relativt høy gjeldsgrad. Man kanskje har fått barn, det koster ganske mye. Sånn at jeg har ikke noe standard svar på det. Det som jeg tenker er viktig, er jo at man velger et beløp man vet at man klarer å holde jevnt og trutt. Mm. At man slipper hver måned å gå inn og vurdere om man skal redusere eller øke en spareavtale. For målet her med denne jevne sparingen er jo også bare å la den kjøre og gå over lang tid. Mm. Og hvis den krever for mye balansering, for å bruke det ordet hele tiden, så da blir det bare hassle. Sånn. Mm. Målet er å velge noe man klarer å holde jevnt over, og så gjør man kanskje en vurdering en gang i året da, hvordan er økonomien, sant? Har du gått opp i lønn, har det skjedd noe med økonomien som gjør at du må gjøre endringer langsiktig og så videre. Og når det gjelder hva du sparer i, så er fond mye av det vi snakker om, det er jo i stor grad det jeg jobber med. Mm. Men igjen, tidshorisonten er viktig. Sant? Jeg snakker en del om bufferkonto, det skal du selvfølgelig alltid ha. Ja. Er du ung nok til å spare på BSU, så bør du absolutt gjøre det. Det er jo en gavepakke. Og det som du tenker mer langsiktig med, 3 år pluss, da kan vi snakke fra. Ja. Mm. Jeg må lure meg selv. Jeg er jo gründer, så jeg setter av penger til skatt. Og så har jeg bare satt en usedvanlig høy skatteprosent, sånn at jeg sparer mye hvert år på det, fordi at jeg får aldri så mye skatt som jeg da har innbetalt. Og så setter vi det av etterpå, for da ser jeg det ikke på mine kontoer. Og da slipper jeg å bli fristet bare. Hvis jeg har lyst på et par sko, så slipper jeg å bli fristet. Så kanskje man må komme opp med sånne lurestrategier. Og når vi var yngre, så ble det, hadde vi konto, så vi bare, når lønna, samme dag som lønna kom inn, så hadde vi bare et automattrekk som gikk over, og det gjorde at vi kunne investere da i bolig på et tidspunkt. Så av og til så må man bare lure seg selv litt, og aldri se de pengene. Nei, og det er nok lurt da. I mange nettbanker så har du også muligheten til å skjule kontoer, sant? Du får de rett og slett ikke opp på totalen oversikten din. I love it! Ja, så det er jo absolutt en super måte å gjøre det på. Det å lure seg selv er jo også en måte å skape gode vaner da, kanskje etter hvert, sant? Ja. For det man i begynnelsen definerer som å lure seg selv, det blir jo etter hvert en vane. Ja. Og da holder man seg jo stort sett til det. Ja. Det har vært super inspirerende for deg som er kvinne, og ikke har kontoen og oversikt over regningen, inspirerer deg nå til å faktisk få den oversikten, fordi at du vet aldri vet du hva som kommer, om det er korona eller skilsmisse eller dødsfall. Det handler om å få oversikten og ta, hva var det du sa, men altså ta makta. Ja, ta makten. Jeg likte det. Det var bare sånn, ta makten. Selv om det kanskje bidrar til en ubehagelig samtale eller to. Ja, og så tenker jeg at man kan jo ha den samtalen. Sett en frist og si, nå snakker vi om det i en time. Og hvis ikke vi er blitt enige, så tar vi en ny time neste uke. Man trenger ikke å sitte til man blir grønn i fjeset og uenig. Prøv å skape, så gir det jo en veldig god mestringsfølelse når man som par klarer å bli enig om fremtiden, sant? Mm. Og jeg er jo sikker på at dette handler jo bare om at vi må tørre å ta det ordet. Det er ingen som står i veien for det. Nei. Og hvis du har en ekteskapsrådgiver,
så er det faktisk lov til å bruke hoa. For Henrik og meg synes de var så ubehagelige, de samtalene, og vi begynte å avbryte hverandre, så da fikk vi jo Siri imellom, og da var det to samtaler, så hadde vi en avtale på plass. Ja, så det er bare et sånn lite tips hvis du har en ekteskapsrådgiver, så hun kan jo faktisk hjelpe dere. Tusen, tusen takk, Benaz, for at du ville være med og dele dine tips. Jeg elsker. Hvor kan vi finne mer om deg? Skal vi bare sende dem til Instagram, eller? Ja, gjør det. Gjør det. Send dem til Instagram, i hvert fall enn så lenge. Eller så er jo den, kan jeg selvfølgelig følge honinvesterer.no, som gir masse, masse tips. Og er det noe på, send meg en melding på Instagram, så skal jeg svare så godt en gang. Tusen takk, Benaz. Du finner altså, hvis du lurer på hvordan du stav det, for det synes jeg var veldig vanskelig, så det er instagram.com/bhnaz. Så der har du også. Takk skal du ha, Benaz, for at du ville dele med oss. Du er bare superinspirerende. Takk for det. Og jenter, ta makta.